sånt som det her. Snø altså er en av grunnene til at bilene bak her styres av en sjåfør og ikke styrer seg helt selv. Men hvor nært er vi selvkjørende biler? Vi er kanskje 80-90% på vei. Men de siste 10-20% de kommer til å gjøre vondt. Og mer om det skal Petter og Hanne her fortelle om i Smart Forklart.